Jeg er her for å demonstrere mot strømprisene og regjeringens avmakt. I går var det demonstrasjoner over hele landet. Jeg synes vanlige folks tur har blitt til utur. Det er jo solidarisk at folk ikke fryser ihjel, tenker jeg. Og i takt med protestene øker også temperaturen i den politiske debatten om hva vi skal bruke strømmen til. Er støtten til å drive oljeplattformer med strøm fra land i ferd med å smuldre opp? Vestland SV vedtok i helgen at det er uaktuelt å elektrifisere sokkelen med kraft fra land. Trondheim Arbeiderpartiet krever at Støre ser på dette på nytt. Rogaland Høyre sier det samme og snakker mot sitt eget partis politikk. Politisk kommentator i NRK, Magnus Takvam, god morgen. God morgen. Det har vært et bredt politisk flertall som har ønsket å bytte ut de forurensende gasskraftverkene som driver mange av olje- og gassinstallasjonene, med ren strøm. Men hva er det som skjer med denne debatten nå? Det er jo den strømkrisen vi har opplevd som har snudd opp ned på dagsorden og debatten også om dette i Norge og for så vidt i Europa. Der vi opplever i Europa da, at både atomkraft og gass etter hvert kanskje får et grønnstempel. Noe av den samme dynamikken skjer i Norge, og frykten når det gjelder elektrifisering med kraft fra land er selvfølgelig både at det vil føre til at kraftprisene i Norge kan stige. Det er dyrebar kraft. Mange spår at vi går mot mye mindre kraftoverskudd allerede i løpet av 5-6 år i Norge. Og særlig kanskje i noen regioner på Vestlandet, i tidligere Hordaland for eksempel, er det mange grønne industriprosjekter som har fått avslag på sine søknader om virksomhet, fordi det ikke er nok tilgjengelig kraft. Så det er noen av forklaringene på den nye debatten som har oppstått. Hvor mye kraft snakker vi om her? Altså, det jeg har fått fra Olje- og energidepartementet om det er at i øyeblikket i 2021 så ble det produsert med kraft fra land 5 TWh. Vi produserer i Norge ca. 150 TWh, så i øyeblikket er det allerede 5 TWh med kraft fra land til plattformene. Innen 2026 så ligger de pipeline planlagt til 8 TWh, og så er det ytterligere to anlegg, landanlegg Kårstø og Melkøya, som innen 2026-27 vil føre til at det kommer opp i 12 TWh. Så poenget da er jo selvfølgelig at det allerede nå er både vedtatte ting og underveis ganske store prosjekter med kraft fra land til plattformene. Hva vil avgjøre om det fortsatt vil være et flertall for denne elektrifiseringen av sokkelen i årene som kommer? Det er jo, altså, premisset da er jo, vil jeg tro, resten av den potensielle elektrifiseringen med kraft fra land vi snakker om ytterligere. Ikke sant? Eller omkamper da? Ja, jeg tviler på om noen av partiene vil reversere allerede vedtatte prosjekter, men det er noe en sak politikerne må svare på. Men det er klart at det er... interessant at i Høyre, da, som du skal høre etterpå her, i Rogaland Høyre, var det en heftig debatt om dette i et parti som jo er tilhenger generelt av elektrifisering på sokkelen. Det ble et slags kompromiss der det var noen som ville gå lenger enn det som faktisk ble vedtatt, og si allerede nå nei, men det ble i stedet vedtak om å ta en fot i bakken, så å si. Men også internt i Arbeiderpartiet og så videre, i andre partier, er det en gryende diskusjon. Og med den uforutsigbare kraftsituasjonen vi har, så kan selvfølgelig mye skje. Takk, Magnus Takvam. Velkommen, Marte Hammer. Du er gruppeleder for SV i Vestland fylkesting. God morgen til deg. Takk. Hvorfor vedtok dere i helgen at det er uaktuelt å elektrifisere sokkelen med strøm fra land? Ja, det er jo
fordi som Magnus Takvann har vært inne på, at spesielt vår region og spesielt her rundt Bergen, så står vi jo i en kraftforsyningskrise, altså at strømmen ikke kommer fram. Og da er det jo et spørsmål om hva det er vi skal bruke den dyrbare kraften fra land på, når store, viktige industriprosjekt har fått nei, og det sier at det er minst 5 år før nye elektrifiseringsprosjekt eller industriprosjekt kan få strøm til prosjekt på land. Og det er ikke småting, det er rene, konkrete klimatiltak. Det handler om hydrogenoppbygginga, det kan handle om Langskip, og det handler om batterifabrikken som vi ikke fikk her i Bergensområdet fordi at ikke kraftnettet tåler det. Og da kan man ikke på en måte med åpne øyne legge til rette for at den dyrbare og edle kraften vår, den skal vi primært prioritere i kraftnettet og så sende ut av kysten vår og ut på havet til elektrifisering, når det er et helt annet alternativ der, som ligger nemlig å få pålagt oljenæringen å elektrifisere med havvind. Men da har du et dilemma, fordi havvind, det sier vel de fleste som kan noe om dette her, det er lite sannsynlig at det kommer så mye havvind før 2030, og da sliter Norge med å nå sitt klimamål, som er å kutte 55% av utslippene innen 2030. Og hva velger du da? Bryte klimamålet, eller likevel ta strøm fra land for å kutte nok utslipp? Altså, mitt mål er å både nå Norges mål om å kutte utslipp innen 2030, og SV har lagt frem en plan om å redusere utslippene med 70% innen 2030, så jeg har ikke kastet noen klimamål på ut av båten. Men det her handler om, det er jo at skal vi nå den omstillingen vi trenger, så må vi få fart på havvindsatsingen. Og det tallet for... Skal vi se, der lurer jeg på om vi mistet lyden med Martha Hammer. Da går vi til... Der var jeg tilbake. Der var du tilbake, så bra. Ja. Fortsett. Ja, jeg kom bort til en knapp. Nei, altså, skal vi nå de klimamålene, så er vi nødt til å få framdrift på havvindsatsingen. Og jeg mener at den framdriftsplanen for havvindsatsingen, den er nødt til å få opp flere hakk. Og jeg tenker at en av poengene med et sånn type utspill og en sånn type vedtak, det handler om å stramme opp føringene for elektrifisering av sokkelen og kreve at oljenæringen selv må legge til rette for havvind. Og vi hadde jo... Men du, Hammer, spørsmålet består. Hvis det blir sånn at vi ikke får nok havvind til å elektrifisere sokkelen innen 2030, hva da? Vil du bryte klimamålet, eller vil du likevel da ta strøm fra land? Ja, men her i Bergen så står vi i et dilemma, og det er det jo den forrige regjeringen som har satt oss i, at vi ikke får fram hydrogen, at vi ikke får fram CO2-fangstanleggene, og i tillegg så skal vi bare på en måte la havvindsatsingen snegle seg fremover. Og det er jo det som det er behov for, det er 8 år frem til 2030, hvis vi klarer å få havvindsatsingen på fote med en helt annen fart enn det som er det, men da trengs det litt annen politikk enn det som har vært til nå. Da trengs det ordentlig pålegg og ordentlig krav til at det er det som skal sikre elektrifiseringen. Sveinung Stensland, du sitter på Stortinget for Høyre og Rogaland. Du var med da Rogaland Høyre nordlig vedtok et krav om en ny gjennomgang av elektrifisering av sokkelen. Hvorfor er du mot elektrifisering? Jeg mener elektrifisering er ulogisk i all den tid vi sender kraft ut i sokkelen med en ganske stort effekttap på Sverdrup, så taper vi 10% av strømmen på vei ut. Linge blir det 15% tap, og Visting, hvis eller når det kommer, så blir det 20% tap bare på vei ut. I tillegg så opereres det med helt feil effektgrader på disse generatorene som står offshore. Ja, de gamle anleggene er ned mot 30%, men de anleggene skal fases ut uansett. Det er gamle installasjoner. Siste installasjonen som vi vet kommer nå på Castberg, så har du 63% effekt, utnyttelse av gassen som forbrennes. Det er noe helt annet enn de tallene som opereres med i denne debatten. Så jeg mener at det er helt feil å sende det ut. Den gassen som produseres der ute, den går uansett til forbrenning i Europa og til produksjon av strøm der. Så for meg er det helt ulogisk. Men da blir samme spørsmål til deg. Hva skjer med Norges klimamål? Hvis vi gjør som du vil. Norges klimamål vil i så fall stå i veien for en best mulig utnyttelse av energien. Altså vi bruker da ren energi. Du vil bryte klimamål, var det det du sa nå? Jeg vil faktisk ikke at norske klimamål skal stå i veien for det store europeiske bildet, fordi klimautslipp er globalt og ikke en nasjonal sak. Hvis jeg får fortsette, så er kostnaden ved elektrifisering
kolossal. Equinor sier de skal bruke 50 milliarder kroner på elektrifisering. Staten tar 72% av det gjennom skatteselden. I tillegg så eier vi 2/3 av Statoil. Altså for det er rundt 40 milliarder det som norske stat skal egentlig dekke. De 40 milliarder kan man bruke til energieffektivisering på andre måter. For eksempel så er 40 milliarder kroner nok til å kjøpe en varmepumpe per nordmann over 18 år. Min husstand kan få 4 varmepumper for den prisen Equinor skal ha. Og det er meningen. Vi må se det store bildet her. Og i tillegg, du sier er at vi med åpne øyne bør bryte Norges klimamål, nei, fordi det er dumt å elektrifisere. Jeg mener at elektrifisering er feil virkemiddel. Det er feil bruk av energi. Ja, men du kommer ikke til Norges klimamål 2030 uten å gjøre det. Gjør du det da? Ja, mitt poeng er at det er feil å gjøre det, og det har jeg ment altså i mange år, og denne debatten er for meg gammel, den er gammel i Rogaland, plutselig skulle alle elektrifisering. Dette var et tema i Rogaland Høyre før vi vedtok programmet i fjor, så dette er ikke noe nytt som har kommet i Høyre på grunn, altså i Rogaland Høyre på grunn av energikrisen. Dette er en debatt som har levd hos oss lenge, fordi vi har mange folk i Rogaland Høyre som faktisk vet hva det dreier seg om. Energifylket Rogaland vet hva dette går i, og Rogaland Høyre gir noe klar beskjed om at her må vi gå gjennom tallene en gang til for å se at dette faktisk stemmer. Gammel debatt, men nå får du da drahjelp fra en krise. Sveinung Rotevatn, nestleder i Venstre, tidligere klima- og miljøminister. Hva synes du om det du hører her? Jeg synes jo det er litt urovekkende at både Høyre og SV nå driver og skal vingle i spørsmål om hvorvidt vi skal kutte utslipper fra Norges største utslippskilde. Altså, jeg er for at vi skal drive seriøs klimapolitikk, og utslipper fra sokkelen, de er altså så store at de er 10 ganger større enn utslipper fra all norsk luftfart. Og da må vi faktisk kutte de utslippene, og jeg er for at vi skal kutte de utslippene, og ikke bare at vi skal sitte og diskutere hvorvidt flyseteavgifter skal gå opp 2 eller 4 kroner. Altså, vi må ta de store utslippene og få de ned. Det er det flere måter å gjøre på, heldigvis. Du kan gjøre det gjennom havvind, det er riktig. Du kan gjøre det gjennom strøm fra land. Du kan gjøre det gjennom karbonfangst og lagring. Og vi må nok gjøre alle tre for å komme i mål. Og jeg og Venstre for at vi skal kutte utslippene, også de største utslippene. Og da går strømprisen for folk flest i industrien opp, hvis vi gjør som du vil. Det er ikke grunn til å tro at dette vil påvirke strømprisen i vesentlig grad, men det er klart... Hvis du bruker 15 TWh på sokkelen, så gjør du vel noe med strømprisen framfor å bruke den på land, gjør du ikke det? Jo, men jeg er ikke for at du skal bruke 15 TWh fra land på sokkelen. Det er jo grunn til at vi for eksempel nå bygger flytende havvind for å elektrifisere Gullfaks-feltet blant annet. Men vi kommer ikke i land bare med det. Vi må både ha strøm fra land og havvind satse kraftig, særlig på det siste. Og hvis vi ikke skal kutte utslipper for Norges største utslippskilde, så... er det ganske vanskelig å drive klimapolitikk i dette landet her, og jeg er for at vi skal nå klimamålene våre og kutte utslipper, ikke vingle. Altså, det Rogaland Høyre sier er at vi skal faktisk se på om disse tallene stemmer. Det er faktisk stemmer ikke at virkningsgraden er så lav som det som legges til grunn i debatten. Når du kan få over 60% virkningsgrad på moderne anlegg med varmegjenvinning, så er det en helt annen debatt enn når du opererer med 30%. I tillegg så er det et spenningstap eller effekttap som du får ut. Det tas ikke med i ligningen. Vi mister altså 10% strøm bare på vei ut. Og vi har ikke sagt noe annet enn at vi må ha en gjennomgang av det. For Høyre så er det viktigste å få fart på kraftutbyggingen, og vi trenger mer strøm fra der strømmen produseres gjerne litt inn i fjellene og ut mot kysten. Min region, Haugalandet, har akkurat samme problem som Bergen sa det gjør. Det er for lite strøm inn, og da er det helt forferdelig å se at strøm tas ut fra min region til Sverdrup, og så må vi si nei til nye investeringer, for eksempel for Hydro eller for batterifabrikker og andre ting. Du sa for Høyre er det viktig, men nå hører det til at ditt parti mener noe helt annet enn deg. Nei, det stemmer faktisk ikke, for det som står i programmet vårt, at vi skal hensynta energiforsyningen. Okay. Det er det som står, og det er det jeg tar til ord for. Vi skal hensynta energiforsyningen i Norge når vi vurderer elektrifisering. Hammer. Det er jo Venstre som har sittet i regjering nå, og Høyre i 8 år, vært en del av flertallet og sørget for at vi har havnet i denne situasjonen. Og jeg mener at det eneste som faktisk kan sikre at vi får kuttet de klimagassutslippene på sokkelen, det er å få fart i havvindsatsingen. For det er ikke sånn, ja, men hvis ikke du vil ha elektrifisering med strøm fra land, så når ikke du de målene. Realiteten etter Sveinung Rotevatn og Høyre i regjering er jo at kraften ikke kommer frem, og at vi står altså i store utfordringer. Og det er jo veldig symptomatisk, okay. For at i forrige uke i fylkesvalget i Hordaland, så diskuterte vi elektrifisering av et helt nytt oljeanlegg, Noah Krafla. Og der var det jo ikke en setning om havvind. Da må Rotevatn få avslutte. Så derfor er det jo her en varslet krise som Sveinung Rotevatn har gått inn med helt åpne øyne. Ja, altså etter at vi har vært i regjeringen, så utslippet har gått ned i 5 år på rad. Men når det gjelder elektrifisering og sokkelen, så er egentlig spørsmålet følgende. CO2-avgifter går opp, kvoteprisen går opp, da vil det lønne seg å kutte utslippet fra sokkelen, heldigvis. Så spørsmålet er, skal en gi oljenæringen unntak for oljepolitikken, for CO2-politikken? Nei, det bør det ikke få. En bør kutte utslippet også der. Hadde du tenkt å la spørsmålet henge i luften, men du rakk å svare på ditt eget spørsmål.
Det var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.